Alle vil se på fjernsyn, også barna. Og hver kveld klokka 6 er det tid for barne-TV. Det er starten på en 50 år lang tradisjon. Hei, morgen. Morgen igjen. Husker dere forrige gang? Husker dere at vi skulle lete etter tryllefløyten? Ja, må vi legge på en bandasje. Ja, du tror det hjelper det, da? Ja, jeg tror det. Skal ikke blåse på det. Og så må du holde den helt i ro. Nei, de holder det. Ja. Nei. For en søt liten pike det ble, da. Skulle være artig med noe om en trøllgubbe, syns du til det? Morgen, sier han. Takk for at de dikter meg. Men de kan godt dikte meg bortatt. For jeg syns ikke det er noe moro å være her i skauen helt alene. Ja, men du er ikke alene nå. Vi er hos deg, vi. Og vi da, spør trøllgubben. Ja, gi jo alle unga som ser på fjernsynet, sier jeg. Og jeg var selv i barne- og ungdomsavdelingen i sin tid, i radio. Og det var en meget viktig avdeling. Det skal bli spennende å komme til menneskene igjen. Å, det er så moro å reise. Det var fint å være hjemme i Kanutenland. Men jeg er så glad i å reise, jeg. Og nå reiser jeg på en morsom tanke. Det må blåse meg langt av gårde morsomme tanker. Å nei! Nei, nei, nei! Du må komme helt ned. Nei. Romeo Klive Sandersen Olsen. Kanuten fra Kanutenland. Kom, Adolfina, kom, Adolfina, ta meg om halsen. Kom, Adolfina, kom, Adolfina, sving deg i valsen. Kom, Adolfina, spiller man, spiller, spiller på si fela fin faller av. De opptråd jo og skapte tre av våre beste barneforfattere. Torbjørn Egner, Alf Prøysen og Anne-Kat. Vestli. Lauritz Jonsson greide å skape en interesse, ikke minst for dramatikk, altså serier fra andre land, og det var igjen nordisk samarbeid. Alldeles bløt ble vi av foten. Nå da. Det da.